God morgen fra Stockholm. Kaffe. Eller havregryn. Proteinshake og litt PC og... Nå er jeg tax-free i Stockholm. Jeg må kjøpe meg en ny foundation. Jeg elsker Chanel. Yippie! Ja, det er jo ingen tvil om at jeg må inn her, for å si det sånn. Jeg elsker Victoria's Secret. Ja, det er andre gangen jeg på do på toalettet på flyet. Jeg vil bare presisere at det er en times flyvning. Ja, da skal vi hjem. Det er ikke så vanskelig å finne min bil på parkeringsplassen, liksom. Da er vi på vei til Sandefjord. Pappa kjører bil, og jeg sitter og slapper av og drikker vann. Alt er med bak her. Hei, pappa. Hei. Da har vi kommet på hotellrommet. Framme i Sandefjord. Nå skal vi gå til innveiing. Hva er det? Hva er det du ikke har fått? Nerver. Nerver. Jeg har bare sulten. Ja. Godt brukt, kan man. Men har dere prøvd å ta det med neglelakken? Nei. No. Nei, jeg også er. Det er kul, liksom. Hallo! Hei! Hallo! Hallo! Du må ta nøkkelen der så det blir rødt. Men kan du prøve? Kan du prøve? Ja, men jeg har jo ikke med meg nøkkelen. Nei, da skal jeg prøve. Sånn. Ja, da. Og et glass vin. Ris. Indrefilet. Broccoli. Ja, det er det der. Pappa, ikke øl. Og skal spise biff og kamskjell. Det går ikke an også. Jo, det går an å se.